Hei, jeg heter Espen Gabrielsen, og jeg skriver litt ting i ny og ne. Så da ble jeg spurt om jeg kunne være med på dette her, så sa jeg selvfølgelig ja til det. Jeg tenkte jeg skulle lese en novelle for dere ganske kort her da, som jeg skrev for et par år siden, som kanskje vil, ja, hvem vet, noen kan kanskje relatere seg til den akkurat nå i disse koronatider, når det skjer ting rundt deg som du kanskje ikke har helt kontroll over. Novella den heter 1 pluss 1. De hadde vært sammen i årevis. Av og til føltes det som århundre, og de hadde aldri, aldri kranglet. De hadde aldri tenkt å krangle. De hadde hatt alt de trengte. De hadde vært lykkelige, og sola hadde skint. Men nå hadde skyene samlet seg, grå og truende, og det hadde begynt å regne som en syndeflod, og de var våte og kalde og triste og sinte. De stirret olmt på hverandre over middagen. Dette, sa hun, er din feil. Han manglet ord noen øyeblikk. Er du dum? Du brydde deg aldri om meg, sa hun. Stemmen hos henne var rolig, men en tåre skinte forrederisk i øyekroken hos henne. Du var alt for opptatt med å gjøre alt faren din ba deg om å gjøre. Han mistet mål og mæle, han også, før han fikk rodd seg inn igjen. Var det derfor, ropte han. Og han så henne trekke seg tilbake i noe som fikk han til å skamme seg. Og derfor dempet han stemmen da han spurte. Var det derfor du begynte å snakke med den slangen? Hun skammet seg, hun også. Så hun sa ikke noe. Det gjorde ikke han heller. Maten mellom de ble kald. De gikk som de gikk. De gikk ifra hverandre. Han følte seg som om han gikk vestover, for sola gikk ned foran han. Han ble stående og se på han. Lyset ble mindre og mindre. Varmen ble mindre og mindre. Det ble kaldere og kaldere, og han frøs. Hun frøs au. Sola hadde gått ned bak henne. Alt var svart. Alt var mørkt. Lyset og varmen var bak henne. Hun snudde seg og løpte etter dem. Da sola gikk opp igjen, og de fant hverandre, oppdaget de at de var der de først hadde møttes, ved porten til hagen. Hei, sa han. Hei, sa hun. De kyssa. De tok hverandre i hendene. Vent litt, sa han. Jeg vil prøve noe. Han dro i porten, men ingenting skjedde. Han var fremdeles låst. Herregud, mumla. Fremdeles? Han nikka. Gjennom porten, i det fjerne, kunne de se treet. De syntes til og med at hvis de så skikkelig godt etter, så kunne de se den tomme greina. Jeg vet ikke om vi trenger den lenger, sa hun. Alt jeg vet, sa han, er at det jeg trenger, det er deg. De smilte til hverandre. Og så snudde de ryggen til porten og gikk nedover stien. Mens det begynte å regne igjen, salte tårer, salte dråper som tårene til en skuffet og ensom far. Og ganske snart regnet det så hardt at fotsporene til Adam og Eva forsvant ifra søla foran porten, og ikke ville bli sett der igjen i alle de mange, mange årene og århundrene og årtusenene som fulgte. Takk for meg.